Ja, det er en kjempe minøyne, en relativt åpen finale dette. Her er det flere der kan være med i kampen om fortaserien. Jørgen Skjeie Båten, Hurtigs på 50 meter. Fra Skjenten svømming. Og det er vel Båten, karakteristisk lafikk, vennsbred avtak. Er i føringen 29-17. Lave gutten Johannes Aarhus Hilsen. De som har øvnet på siste 50 bane. Og Johannes kommer bra opp til 75. Sammen med Pardal fra Egersund. Er Lave gutten på vei opp? Eller er det Egersund gutten? Her er det linje. Der gjør den skjeien Bråte. Og der er Johannes Aarhus Hilsen. Og så kommer de Andreas Havby, og det er Jørgen Skjeie Båten, sjette svømming.